Mange skylder på Gjermund Cappelen, som da blir fremstilt som en løgner. Spesialenheten har bygget hele saken på Gjermund Cappelen og det han har sagt om foruroligende, og som gjør at hver og en av oss bør stanse opp og spørre hva som går for seg. Jeg er selv en erfaren forretningsadvokat som aldri interesserte meg for straffesaker. Ved en tilfeldighet ble jeg klar over hva som gikk for seg i Torgersens sak. Det var så alarmerende at jeg engasjerte meg i saken. Nå har jeg lagt ned et par årsverk og blant annet skrevet en bok for å alarmere offentligheten om hvor galt det er. Og hva den alminnelige mannen risikerer å bli utsatt for. Påtalemyndigheten utsatte saken for store feil i 1958. Det var disse feilene som medførte at Torgersen ble domfelt for drapet. Feilene er først blitt avdekket de siste 15 årene. Det som har interesse i dag er derfor ikke feilene den gangen. Dertil er de for gamle. Det interessante nå er hvordan dagens rettsapparat holder på. Selv et kort blikk på saken gjør det klart at Torgersen er uskyldig, og at han har krav på gjenoppreisning, og frifinnelse. Men likevel får ikke Torgersen denne oppreisningen. Med alle midler søker våre domstoler å dekke over det som har skjedd. Slik har våre dommere holdt på de siste 13 årene, og det hele er så galt at de har større grunn i dag til å søke å skjule hva de selv har gjort, enn hva som skjedde for 56 år siden. Torgersen ble i 1956 domfelt med grunnlag i tre spor som ble funnet. Sporen er senere kalt de tre tekniske bevisene. Av påtalemyndigheten disse syv sakkyndige. Men de avviker, tvert imot. Den gangen var det tross alt bare påtalemyndigheten som fusket. I dag har våre dommere med Høyesterett i spissen tatt opp konkurransen med påtalemyndigheten når det gjelder å jukse. Det er det som gjør saken så foruroligende, og som gjør at hver og en av oss bør stanse opp og spørre hva som går for seg.